I dag, eller i går, så så vi jo en del på den her lineære regresjonsmodellen, og litt rundt den. Litt ting man må være observant på, og så videre. Vi hadde noen betingelser. Dere har også fått noen betingelser for den her OLS-estimatoren tidligere i kurset, hvis dere husker på dem, som var ganske essensiell for å få de resultatene vi faktisk trenger for å få noe ut av de her modellene. Det vi skal se på i dag er når de her forutsetningene er brutt på en spesiell type måte. Først skal vi ta for oss det som kalles heteroskedastisitet. Et ord som er fort gjort å skrive feil. Det er da når vi har forskjellig varians i forskjellige feilledd. Altså, tidligere har vi antatt at feilleddene har lik varians hele veien. Det skal vi gå bort ifra nå og se hva konsekvensene blir for det. Vi skal også ta for oss autokorrelasjon. Dere har vel vært så vidt borti det konseptet tidligere, med noen tidsrekkemodeller og så videre. Vi skal ta det litt formelt her og se på hvordan du hovedsakelig kan teste. Da. Eller, det er jo vårt mål hele veien her, å faktisk få testet for de her effektene. Så vi starter med å få opp de her såkalte Gauss-Markov-betingelsene, som dere har sett tidligere i en tidligere forelesning, hvis dere husker på det. Det er det samme. Det er litt annerledes, de her, men det er mer eller mindre det samme som dere fikk i den ene forelesningen, da, vel første uka, kanskje. Vi har noen betingelser på de her feilledene. Oi! Vi har betingelser at de forventningene skal være null for alle feilleddene. Vi har en betingelse at feilleddene og de her regressorene, eller variablene vi kjører den regresjonen på, de skal være uavhengige av hverandre. Det skal ikke ha noe avhengighet i dem. Variansen for hver enkelt av dem skal være sigma i andre. Altså den skal være en konstant for alle sammen. Forresten, den der opp-ned A-en betyr for alle. Så når det står sånn for eksempel her, forventningen er epsilon i er lik 0. For alle i, så betyr det at fra 1 til opp til så mange observasjoner du har, skal alle ha forventning 0. Samme her, konstant varians over alle de her feilleddene. Kovariansen, den skal være et eller annet, den skal være lik 0 denne, skal ikke ned. Det stod bare at kovariansen for alle, i og j, ikke. I og j er lik hverandre, men i alle fall, skal det stå lik 0. Så kovariansen mellom alle feilledene, de skal være lik 0. De skal ikke være korrelert med hverandre. Og det er det som vi har bygd denne lineære regresjonsmodellen, og funnet denne estimatoren for beta, denne OLS-estimatoren på bakgrunn av. Selvfølgelig, dette er jo et fint rammeverk. Vi har mange fine resultater å gjøre inferens utifra. Finne beta, finne om de er forskjellige, koeffisientene er signifikant, og så videre. Men i empiriske tilfeller, når man faktisk skal bruke det her til noe, så er det ofte at det her ikke er tilfredsstilt, at du får problemer med de her betingelsene. Og da må vi finne på noe annet. Det vi skal bruke dagen i dag på å komme frem til noen løsninger på. Vi har fortsatt den her regresjonsmodellen. Vi har yi som en lineær regresjon på xi,
med en koeffisientvektor beta og et feilledd epsilon i til slutt. Så for vi hadde den her opp i går også, og vi skal bruke den her litt i dag når vi skal se litt på estimatorer for beta i det tilfellet hvor de her Gauss-Markov-betingelsene ikke er tilfredsstilt. Så det her er jo den vanlige matriseformen der y var ikke så tjukk at det gjorde noe, men det skal også være. Det er altså en vektor er lik en matrise x ganger denne koeffisientvektoren pluss en vektor av feil til slutt. Og generelt i det her, når vi ser på denne matriseformen på denne lineærregresjonen, så kan vi skrive denne Gauss-Markov-betingelsene på denne måten. Her. Altså at forventninger på de her feilleddene gitt x, det skal være det samme når du ikke har gitt x, da, altså de skal være uavhengige av hverandre. Og den skal være den nullvektoren, det skal være en vektor med bare nuller. Og videre så har vi at variansen, den skal være sigma i andre i. Så vi kan bare skrive opp den, så vi har sikker på at vi har den på plass. Variansen pluss epsilon, sigma i andre i, som er da rett og slett en matrise, der du har sigma andre nedover diagonalen og null ellers. Så hvert element på denne diagonalen er jo variansen til et enkelt feilledd. Og det som står utenfor diagonalen er jo det som er kovariansen mellom to feilledd. Og med de betingelsene så har vi jo ingen kovarians, så de skal være null i det tilfellet her. Men som sagt, det vi skal se på i dag er jo det her med heteroskedastisitet og autokorrelasjon. Og det sier jo at det her ikke holder noe mer. Det her må vi gå bort ifra, denne betingelsen er brutt. I tilfelle ved heteroskedastisitet, så vil jo de her være forskjellige nedover diagonalen. De vil ha for eksempel sigma 1 ned til sigma n. De vil ha potensielt n forskjellige varianser for de her n feilleddene. Og i tilfelle med autokorrelasjon så vil du ikke ha bare nuller i det tilfellet, eller på de elementene som ikke er langs diagonalen her. Så som sagt, vi må finne på noe annet. Så vi har tidligere her valgt å skrive variansen på den formen her. Altså vi har en konstant sigma i andre ganger den her identitetsmatrisen. Hvis vi i stedet skriver den på den formen her litt mer generelt, du har en konstant sigma i andre ganger en matrise som vi kaller psi. Og den er en positiv definitt matrise. Hvis dere ikke vet hva det er, så står det i det heftet dere fikk utlevert før dere startet på kurset. Det er kanskje ikke så viktig at dere vet nødvendigvis akkurat hva en positiv definitt matrise er, men dere må vite at det her er et krav vi har for at dette faktisk skal fungere. Og det er ganske realistisk antakelse også, siden det er varians eller kovarians vi snakker om. Så vi skal ikke legge oss så mye mer opp i det. Men det kan være greit å bare se over, så dere vet hva
hva det vil si at en matrise er positiv definitt. Og hvorfor vi må legge den betingelsen på den. Videre så er den her OLS-estimatoren som vi har brukt hele veien til å finne den her betaen, altså den beta-hatt. Det dere husker vi gikk gjennom den i går, dere har sett den tidligere også. Den er fortsatt forventningsrett, som det heter. Forventninga er fortsatt den virkelige betaen. Men variansen blir et eller annet grisatt uttrykk som ser sånn ut. Masse forskjellige matriser og så videre ganger med hverandre. Så uten at dere har veldig mye erfaring i matrisemultiplikasjon og matrisemanipulering, så kan vi si hvis den er identitetsmatrisa, da, så kan vi si at x til x det går mot det her. Inverse, og vi får den vanlige OLS-estimatoren ut i det tilfellet. Problemet som det er nå, vi har jo fortsatt en, hvis vi bruker den OLS-estimatoren på det tilfellet her, så er det fortsatt en estimator som er forventningsrett. Men problemet her er variansen av denne estimatoren. Det er det vi har basert alt inferens rundt denne beta-vektoren på. Altså, når dere for eksempel sitter og gjør en lineær regresjon i iViews, så får dere type, jeg vil si at dere får en konstant, og så får dere en eller annen variabel 1 da, og variabel 2 og så videre, etter hvordan dere har valgt å regressere det her. Det er jo som vi snakket om i går, du må ha et grunnlag for å lage den modellen du gjør. Og så videre så får dere noe tall der, 1,1 og 2,0 og så videre. Så har dere noe, det som kalles standard error, eller standard feil, som er rett og slett bare en kvadratrot av variansen og så videre av det her estimatet. Og så til slutt en t-verdi, som sier noe om den her er signifikant eller ikke. Og det er jo det dere har, når dere har gjort det her tidligere, så er det dere har sett på, er parametrene signifikant? Er det noen vits at vi har med det her i modellen? Forklarer det noe som helst? Hele det kollapser under det tilfellet her. Du får resultatet ut her, men de gir ikke noe mening. Så det er det vi må rett og slett endre på. Og gjør noe med da, for å få noe fornuftig inferens, som det heter, ut ifra det her. Så vi har... Var ikke noe... Der er Tua. Vi har noen alternativer for å løse det her. Nå har vi jo brukt den her OLS-estimatoren. Vi kan lage en ny estimator. En som ikke tar, som er så generell at vi kan bruke den på det tilfellet her. Vi kan justere modellen vår. Sånn at den OLS-estimatoren går greit an å bruke, selv om vi har i de tilfellene vi ikke har identitetsmatriser her. Men ofte så er jo når man ser at man har type autokorrelasjon eller heteroskedasticitet i
modellen sin eller i feilleddene, så er det noe grunnleggende, ofte noe grunnleggende feil med den modellen du har satt sammen. Det trenger ikke å være det, men det er en stor mulighet for det. Så man må vurdere om denne modellen faktisk er god. Og da er det jo viktig faktisk å få testet feilleddene dine. Har du autokorrelasjon i dem? Er det noe heteroskedastisitet i dem? Som da kan si noe om hvor god modellen din er. Det kan være vanskeligere enn først antatt å lage gode modeller som klarer å fange opp det her. Men i alle fall, når man har i alle fall store problemer med autokorrelasjon eller heteroskedastisitet, så er det ofte modellspesifikasjon som er problemet. Tenk deg, hvis du modellerer noe over tid, da, så du ikke har med for eksempel en sesongvariasjon i, det kan være i etterspørsel av et eller annet produkt som er kun, så det var en iskrem-eksempel i boka. Det er nok bedre, høyere etterspørsel om det er på sommeren enn på vinteren. Og den type, når man modellerer sånne ting, så er det jo viktig å spesifisere at du har en sesongvariasjon i modellen din. Og få med seg det hele veien, sånn at du får unngå da autokorrelasjon i feilleddene til slutt. Så også et lite eksempel, for eksempel hvis vi modellerer, la oss si strømprisen. Det er jo en vanlig ting å modellere, mange som er interessert i strøm. Kanskje vi sier at ja, den er en eller annen konstant pluss en eller annen antar at strømprisen i går også har litt å si om hva spotprisen på strøm er i dag. Pluss at vi legger inn noen andre variabler, kanskje reservoarnivå og så videre. Nedbør oss, kanskje det har noe å si på det. Og så videre. Men fortsatt så kan det hende at du går gjennom feilleddene dine etter å ha estimert denne modellen, og ser at det er masse autokorrelasjon eller seriekorrelasjon i feilleddene. Da kan det være typisk at ja, du har sett selvfølgelig strømprisen i dag, den har nok litt å si med strømprisen i hva den var i går. Men i alle fall på strøm så har prisene veldig mye å si hvilken ukedag du er på. Så om det er tirsdag eller onsdag og så videre, så kanskje du skulle ha lagt til en en beta 2 y t minus 7 også. For å se hva prisen var forrige uke, og da kanskje modellen blir bedre, og du har mindre autokorrelasjon i dine residualer da, som det blir. Og det er sånn type ting du ofte så kan du se det ut fra den her autokorrelasjonsfunksjonen som vi skal se på litt senere i dag. Men ofte så krever det litt innsikt da, for å faktisk si at det skal være på den måten her. Vi snakket jo om i går om å bare blindt ha med alt som er signifikant. Du starter med en kjempedigert sett med mulige regressorer, ikke sant? Og så tar du med det som er signifikant, og så har du en eller annen modell som du egentlig ikke kan forklare hvorfor den skal være sånn. Så du må ha en idé om hvorfor du eventuelt skal ha med prisen som var forrige onsdag da, i denne her modellen. Yes. Vi skal starte med å
og finne den her nye estimatoren. Litt sånn teknisk underveis, men resultatet er rimelig greit å bruke, litt sånn som den vanlige OLS-estimatoren. Men vi må gjøre en del antagelser underveis her for å komme fram til det resultatet vi ønsker. Ja, videre så det blir jo det vi skal komme til et mål litt senere. Altså det her ser jo veldig, det ser ikke vanskelig å forstå motivasjonen at vi skal skrive det sånn, men det er ofte et vanlig triks når man opererer med matriser. Og vi skal se litt hvorfor det er lurt å skrive det på den formen her. Og dere trenger ikke å vite noe om hvordan vi kommer frem til det her og hvordan det ser ut. Bare vite at det her er mulig så lenge vi har sagt et krav på at denne skal være positiv definitt. Og det er for å ha muligheten til å skrive den inverse som et produkt av to matriser. Når den er positiv definitt, så vil det her alltid eksistere. Og det er holde hva dere trenger å vite, egentlig. Og vi har den formen her også. Da kan vi skrive den her. Selvfølgelig som den inverse av den inverse. Tar det 1 over 1, 1 over 2 over 1 igjen, så får du 1 over 1 over 2. Altså 1 over en halv, så får du jo 2 tilbake. Så det er jo snakk om å ta en inverse av den inverse. Og ender opp med at resultatet er at denne matrisen ganger med denne psi-matrisen ganger med den samme matrisen transponert er identitetsmatrisen. Og det er det som vi bruker til å lage denne modellen. Eller, ja. Dette er jo et steg for å komme frem til den estimatoren, som vi sa. Så vi har, dersom vi velger å gange da, fra venstre sida og inn mot høyre, når man ganger med matriser, så ganger et vanlig tall, så er det ikke noe å si om du har det på venstre eller høyre side. Det er akkurat det samme. Med matriser så er det ikke likegyldig hvilken side du setter den på. Så du ganger inn den her fra høyre, og da får vi fortsatt forventning lik null, men vi får variansen på den formen her. Så vi hadde at de her feilleddene epsilon, oppfylte ikke de her Gauss-Markov-betingelsene, men de her feilleddene, hvis du ganger med den her matrisa P, de oppfyller det. Så da kan vi bare gange hele modellen da, med den P-matrisa fra venstre og få en ny transformert modell som ser sånn ut. Og vi kan estimere denne betaen på vanlig måte, siden de her feilleddene de er gode oppfylle, de her Gauss-Markov-betingelsene. Så det blir litt mer grisa at denne, da graver vi matriseformen av denne OLS-estimatoren før. Vi kjører bare en vanlig regresjon på den formen her. Så setter inn de her typene, eller setter inn de her matrisene i det tilfellet der, og vi får estimatoren på den formen der. Skal det ikke være en punktum der da. Det skal være mot slutten. Og det her som går under det generalisert minste kvadraters estimator da. Vi hadde jo
ordinær tidligere, så nå er det GLS i stedet for OLS. Igjen, det her blir, blir veldig, jeg forstår at det her blir veldig teknisk. Jeg er fullstendig klar over det. Men jeg mener at det kan være greit å ha sett, sett bakgrunnen for det her, hvordan vi kommer frem til denne estimatoren. Uten at dere får ikke på eksamen at dere skal utlede den her, det tror jeg kan, kan si med en gang. Yes, da hadde vi, den, estimatoren her da, og vi kan gå videre på, de her to tilfellene. Først skal vi ta for oss det som heter heteroskedasticitet. Det var bare vanskelig å skrive og si. Men som vi, sa, den kovariansmatrisa, den er fortsatt diagonal. Altså, de har ikke noe, de er ikke, det er ikke noe korrelasjon mellom feilleddene. Men de diagonale elementene er ikke like. Så de har en eller annen, annen form. Det var en sånn figur i, boka på simulerte data. Jeg simulerte noen data selv og laget en tilsvarende, figur. Jeg vet ikke hvor realistisk den er. Det ble kjapt laget. Det er sånn type en engelkurve, der du har en eller annen funksjon av, disposable income, eller inntekt, den type ting da. Og hvordan det varierer. Og det er den type analyser som ofte er veldig utsatt for det her med, heteroskedasticitet, da, der du har økende varians i de her feilleddene, dess lengre ut, du kommer. En, person som har ikke noe lån og kjempehøy lønn og, masse sånn, kan jo ta seg litt frihet, mer frihet til å dra på restaurant og kjøpe dyre middager enn en person som, må snu på hver eneste krone. Det sies deg selv. Og det skal ikke komme sånn noe, sjokk at, det blir sånn her, selv om det her ikke er ekte data. Det her er som vi hadde siste time, også bare simulert for å se effekten av det. Så bare litt sånn generelt om hvordan den her kan modelleres, akkurat den her type, heteroskedasticitet. Ikke sant? Vi har en eller annen feilledd gitt det her som har disposable income i det tilfellet her da. Det er jo en eller annen varians som er avhengig av hvilket feilledd vi faktisk ser på. Da kan vi modellere det som en, konstant sigma i andre, gange en eksponensialfunksjon gange med en parameter, gange denne variabelen. Grunnen til at vi bruker en eksponensialfunksjon her er jo for å, sikre oss at denne, variansen faktisk blir positiv. Negativ varians, det, er bare tull, så, vi må ha positiv variant, så vi kan flytte opp den her alfa 1 oppi, eller den sigma oppi her da, for å få, det på en litt penere måte. Så det var bare sånn generelt om den, figuren. Vi skal komme tilbake litt mer til det her, hvordan vi, går frem når vi har en sånn type modell, og vi antar at vi kan ha heteroskedasticitet på den, måten her. Så men vi skal anta, det her er jo en ganske generell antakelse. Vi antar at, variansen, eller kovariansmatrisa da, vi har ikke, som sagt, ikke noe korrelasjon mellom feilleddene, vi har kun en diagonal, matrise. Men i alle fall så variansen for et feilledd, en eller annen sigma i andre, som er lik for alle sammen, pluss en, faktor H i andre, som er, kan være forskjellig for absolutt alle i,
som gjør at du får forskjellig varians for alle dine feilledd, og da får den type, kan få den type regresjonsmodeller som den her, som kanskje ikke er særlig god. Så, som sagt, vi har fortsatt ikke noe autokorrelasjon. Så vi kan bruke den her antakelsen her, om at vi kan skrive variansen på den måten der. Så det er helt, helt generelt. Vi har H i andre igjen da, for å sikre oss at det her er et positivt tall. Så kan vi skrive det, variansen, eller kovariansmatrisa til alle feilleddene på den måten her. Altså vi kan skrive opp, legge det krittet litt overalt, men ta et nytt etter. Men så vi har variansen til den her feilleddsvektoren. Gitt de her observasjonene eller variablene du faktisk ser på og har med i modellen din, er en eller annen sigma i andre ganger den her psi-matrisa, som igjen er sigma i andre, hn i andre og så videre ned til hn i andre og null der. Så hvis du går inn for hvert enkelt element, så er det jo sigma i andre, H1 i andre for den nummer 1, og den siste elementet er jo sigma i andre, Hn i andre, som er, det er bare å få det på matriseform, akkurat det samme som står her egentlig. Yes, vi antar videre da at det er uavhengighet mellom de feilleddene og de her variablene vi regresserer, det er i de her Gauss-Markov-betingelsene. Men sånn som vi har bygd opp det her, så er jo ikke det lenger tilfelle. Vi kan igjen gå tilbake til den her. Det er jo tydelig at verdien her på disposable income og variansen her, de er ikke uavhengig av hverandre. Så det er en betingelse vi ikke har noe lenger. Så i stedet, det eneste vi har, er den her betingelsen, at forventninger skal være lik null. Det eneste vi setter, og det er det vi skal arbeide ut fra nå. Vi skal ha den beste lineære forventningsrette estimatoren. Dere hadde det sånn jeg gikk gjennom det dere hadde tidligere i forelesningene i her i forrige uke. Jeg mener at det sto på en slide, med lite skrift, så sto det noe om det som kalles BLUE-estimator, eller BLUE da, best linear unbiased estimator. Som i det vanlige tilfellet var den her OLS-estimatoren, som er den vi bruker, og den som gir oss det beste resultatet for en linær estimator. Og i det tilfellet vi ser på, så blir den på den formen her, ja, rekker vel og akkurat å gå gjennom den før vi tar pause. Vi hadde den her antagelsen, som dere husker. Vi hadde at den inverse av den her kovariansmatrisen, så å si den her psien, den kunne skrives som et produkt av de her to matrisene. Og i det tilfellet her, når vi har bare en diagonal matrise, vi hadde jo den her
med de HI-ene på diagonalen, så er det faktisk ganske greit å finne den inverse matrisen. Så i generelle tilfeller så er det, som jeg sa, det ingen som sitter og løser det for hånd. Da er du enten veldig glad i å finne inverse matriser, eller så er det noe gal. Men i det tilfellet når vi kun har en diagonal, så er det veldig rett fram. Vi hadde den her H1 i andre, og så videre til HN i andre. Stor N har vi brukt. Og den inverse er rett og slett H1 minus andre, og så videre ned til HN minus andre her. Og ganger du de toene sammen med hverandre, så får du denne identitetsmatrisen, denne med bare enere langs diagonalen. Og når vi har funnet denne, så er det rimelig trivielt å finne denne P-en. Den blir da H1 minus 1, H1, HN minus 1. H1 minus 1 ganger med seg selv en gang, det blir jo H1 i minus andre. Så bare sånn, det er ganske rett frem å finne den inverse matrisen og de her P-ene når den her psi-matrisen er diagonal. Hvis dette var veldig gresk, så anbefaler jeg å se gjennom det notatet dere har fått en gang til på det med matriser og den type ting. Så forstår dere at dette er egentlig veldig, veldig enkelt og greit. Men i alle fall, vi har den P-en, og som vi husker for å lage denne modellen vi snakket om, så kunne vi gange inn denne P-en fra venstresiden i denne modellen vår, for å få en modell som ikke da har heteroskedasticitet i residualene. Så det vi trenger jo denne P-en. Og vi kan skrive den opp på den vanlige formen. Vi har yi, et eller annet element, xi, transponert, beta pluss epsilon i, helt vanlig lineær regresjon. Så ganger vi inn p-en fra venstresiden. Nå blir jo det et enkelt tall, så har vi ikke å si om vi ganger det inn fra hvilken som helst side, men vi kan jo holde ved like da, og si at vi ganger inn fra venstresiden, vi får p. Det blir jo hi minus 1 yi er lik hi minus 1 xi transponert beta pluss hi minus 1 epsilon i. Og da kan vi bare kalle det her i stjerne er lik, da blir det x, ja, x i stjerne transponert, beta pluss, vi kan kalle den da, epsilon stjerne, vi kaller den ny videre. Og den her, den oppfyller alle de kravene vi har satt til den her estimatoren vi har brukt tidligere for å finne de her, for å gjøre den her type inferens rundt de her parametrene som vi faktisk finner når vi kjører den her regresjonsmodellen. Så vi hadde P1. Hvis dere husker fra i går og fra tidligere, så har vi at 1 til n xi transponert invers summa i er lik 1 til n xi
YI, som var den her estimatoren som gjorde at vi både kunne finne betaen, de verdiene som vi setter inn i regresjonsmodellen, og si noe om de er signifikante og så videre, gjør inferens på det. Setter vi inn her da for Y-stjerne og X-stjerne, som er det her da, og det her, så får vi en eller annen beta-hatt stjerne. Jeg kanskje skulle ha hatt ja, det blir jo inn i der, så blir det akkurat den samme. Det blir det ikke. Så hvis vi setter inn her da, for XI stjerne og X og YI stjerne, så får vi jo noe sånn som summa I er lik 1 til N. HI minus 2 XI XI transponert invers. Summa I er lik 1, N, H, I, minus 2, X, I, Y, I. Nå gikk det litt inni hverandre, og så videre, og det var sikkert veldig teknisk, men det er egentlig ikke veldig vanskelig. Vi skal forhåpentligvis få inn litt mer forståelse og rundt det her i data, eller datalabben i morgen tidlig, og forhåpentligvis da så er det rimelig greit. Men det er jo det med, her med å forstå hvordan du regner ut de her vektormultiplikasjonen, og forstå de her matrisene, hvordan det faktisk er bygd opp, og hva vi faktisk gjør. Så det kan være en liten utfordring, det forstår jeg godt. Men igjen, det er kun en måte for oss å skrive det på en kompakt og fin måte på. Hvis ikke så hadde jeg sikkert måttet skrevet til tavla 7 ganger allerede. Så da tror jeg vi kanskje kan ta en liten pause, mens dere kan studere den her. Så er vi tilbake om 15 minutter, og så fortsetter vi med kanskje litt mer anvendt innenfor det her med heteroskedasticitet, og så tar det jeg med autokorrelasjon til slutt. Yes, da tar vi pause.